President, innledningsvis har jeg lyst til å gjøre det helt klart at regjeringen er enig i at det er viktig å evaluere hvordan offentlige virksomheter fungerer. Og det var også da noe av bakgrunnen for at regjeringen i 2017 ba en uavhengig domstolskommisjon vurdere om det burde gjøres endringer i dagens administrasjonsordning for domstolene. Domstolsadministrasjonen ble i sin tid opprettet for å sikre den dømmende virksomhet at det skjer i nødvendig avstand til den utøvende makt. Domstoladministrasjonen er ikke noe ordinært forvaltningsorgan, men leder seg et styre med sterk dommerrepresentasjon. Det er deres oppgave å være initiativtager og pådriver for utviklingstiltak i nettopp domstolene. Det er deres rett og plikt å mene noe om saker som gjelder domstolene. Vi politikere er avhengig av faglige råd for å ta velfunderte og riktige beslutninger. Domstolskommisjonen mener altså at den eksisterende ordningen med en sentral domstolsadministrasjon er velfungerende og anbefaler i hovedsak å bevare og videreutvikle ordningen. Komiteens mindretall mener altså at domstolskommisjonens arbeid ikke kan legges til grunn som en tilstrekkelig evaluering på grunn av rolleblandingen mellom kommisjonen og domstolsadministrasjonen. Domstolskommisjonen ble satt ned for å utrede domstolenes organisering og uavhengighet for fremtiden. Jeg mener at den sentrale administrasjonen for domstolen var rettmessig representert i dette utvalget. Kommisjonen var sammensatt av personer med kunnskap og kompetanse, som gjorde den egnet til å vurdere spørsmålene som tas opp i representantforslaget. Å igangsette ny ekstern evaluering av domstolsadministrasjonen mener jeg altså ikke er nødvendig. Representantforslaget synes til dels å være foranlediget av at domstolsadministrasjonens syn på behovet for endringer i domstolsstrukturen. Jeg vil advare mot signalene vi sender dersom vi skal evaluere offentlige virksomheter hver gang de er uenige med representanter for regjering eller storting. Det gjør seg særlig sterkt gjeldende når det dreier seg om den tredje statsmakt. Kjernen i en rettsstat er at domstolene ikke skal stå under politisk styring eller kontroll. Politisk uenighet som inngang til en evaluering vil kunne svekke de besluttende myndigheters beslutningsgrunnlag. Den vet best hvor skoen trykker som har den på. Domstolskommisjonens utredning er nå på høring, og på bakgrunn av det skal vi foreta en skikkelig vurdering. Da er vi klar for replikkordskifte. Første replikant, Jenny Klinge. Klinge. President, jeg vil minne om det at hvis Senterpartiet skulle ha evaluert DA eller andre organ hver gang vi er uenige med dem, så har vi ikke fått så mye annet å gjøre enn en del tilfeller, men det er ikke det som er temaet her. Og jeg synes generelt både statsråden og andre representanter her overdriver helt voldsomt i omtalen av saken. Spørsmål til statsråden knyttet til det henne egne partifeller i justiskomiteen er brukt som grunn til å avvise evaluering av DA. De viser jo til at vi har hatt noen kritiske merknader og stilt spørsmål, og så avviser de kategorisk å gjennomføre evaluering selv om vi har gått inn for at denne selvsagt skal gjennomføres av en ekstern og nøytral part. Mener statsråden at det er en forutsetning for å kunne evaluere et statlig organ at ikke noe parti eller en annen aktør finner grunn til å stille spørsmålstegn med noe av det statlige organet driver med? Kommer dette til å være praksis for regjeringen fremover? Statsråd Mæland. Ja, president, jeg tror uten videre jeg kan svare nei på et sånt spørsmål. Det var generell karakter. Det mener jeg aldri at man aldri kan tenke. Men jeg har svart på hva som er regjeringens syn. Og vi mener altså at offentlige virksomheter skal gjennomgås, og vi mener at vi har gjennomgått domstolsadministrasjonen. Så gjøres dette på en annen måte når det gjelder domstolen enn andre virksomheter. Dette er ikke en ordinær forvaltningsvirksomhet. Det er altså sånn at domstolen er vår tredje statsmakt. Den er altså likestilt med storting og regjering, og den er ikke underlagt vår styring eller kontroll. Og derfor er det viktig å bevare den uavhengigheten, og da var det for oss helt selvsagt å sette ned en kommisjon hvor også domstoladministrasjonen var representert. Klinge. President, jeg lurer på om statsråden mener at det er å krenke domstolenes uavhengighet og det å ha en ekstern og nøytral evaluering av DA. President, i utgangspunktet tror jeg kan svare nei på det også. Det kommer jo an på hva man mener med ekstern.
Hvis representanten mener at man skal sette ned en evaluering bestående av folk som overhovedet ikke har noe med domstolen å gjøre, så vil jeg finne det veldig rart. Jeg synes jo alltid at kunnskap og innsikt gir en bedre gjennomgang enn det å ikke ha det. Men når jeg har svart på spørsmålet i dag, så er det fordi jeg mener vi ikke har behov for det. Jeg mener vi har fått en domstolskommisjon sin vurdering av situasjonen. Vi kjenner til hva domstolen mener, hva domforeningen mener, hva veldig mange involverte domstolen mener, og jeg mener at det ikke er behov for en ny gjennomgang av dette, enten man kaller den ekstern eller ikke. Klinge. President, jeg lurer på om statsråden mener at domstolskommisjonen har satt sammen på en slik måte at det er grunn til å tro at sorenskrivere rundt om i landet og dommere rundt om i landet, andre ansatte i domstolene, kjenner at de selv er representert og at denne domstolskommisjonen har stått for en type evaluering av domstolskommisjonen som de kan kjenne seg trygge på, er gjort på en slik måte at alle konklusjoner er greit. Eller kan det være grunn til å faktisk ha en ekstern og nøytral evaluering av et slikt organ som har eksistert så lenge? Statsråd Mæland. Ja, president, jeg vet altså ikke hva ordet ekstern betyr i denne sammenheng. Jeg oppfatter vel dit hen at man i en sånn evaluering overhovedet ikke skulle hatt med representanter for domstolen. Det vil jeg synes var veldig rart. Jeg mener at kommisjonen hadde en god sammensetning. Den var sammensatt av representanter for både store og mindre tingretter, lagmannsretter fra nord i sør til sør, geografisk og størrelsesmessig. Og så kan man selvfølgelig se på kommisjonens sammensetning heller enn å se på resultatet. Vi er nå der at vi diskuterer resultatet av kommisjonens arbeid, og spørsmålet er om det er å anbefale. Og der har vi altså hatt en høring, vi har fremmet en sak for Stortinget, og vi har nå en ny høring, hvor vi vil få innspill fra alle deler av landet og alle som ønsker å delta i denne debatten. Neste replikant, Lene Vågslid. Vågslid. Ja, takk, president. I dette forslaget så blir det jo lyftet frem en del kritiske spørsmål knyttet til domstoladministrasjonen. Forvaltningsorganet, vel å merke, slik at ingen skal være i tvil om at det er et forvaltningsorgan vi snakker om, og ikke domstolene. En kritikk som er rettet fra Stortinget, fra flere av statsrådene i Erna Solbergs regjering og fra Justiskomiteens medlemmer, det er den utstrakte bruken av felles ledelse. Det blir sagt ifra, ja, jeg husker ikke hvem, men to i hvert fall FRP-statsråder under dagens regjering, at dette kun skal benyttes i særlige tilfeller. Mener statsråden at domstoladministrasjonen benytter felles ledelse kun i særlige tilfeller? Statsråd Mæland. President, det er slik at domstoladministrasjonen er et forvaltningsorgan, men det er ikke et ordinært forvaltningsorgan. Det er et organ med et eget styre som er uavhengig og som har både rett og plikt til å mene og innrette jobben slik de mener domstolen er best tjent med. Så er det selvsagt stortingsrepresentanter og partiers suverene rett til å være uenige i de vedtak som domstoladministrasjonen fatter, og man har både rett og mulighet til å ta opp saker her i denne sal. Jeg mener ikke at man har gått utover sitt mandat her, men der vil det altså være uenighet, avhengig av hvordan man ser på dette. Jeg mener at de endringene som er foretatt har vært nødvendige. Jeg mener de gir gode resultater, men her er det altså øynene som ser, og her kan man være uenig i de vurderinger som styre og domstoladministrasjonen har tatt i disse sakene. Vågslid. Ja, bare så jeg får klarhet i svaret på spørsmålet mitt. Mener du og statsråden at det som er sagt ifra i hvert fall to justisministerer i Erna Solbergs regjering om bruken av felles ledelse, at det kun skal benyttes i helt særskilte tilfeller, at det er ivaretatt av domstoladministrasjonen i dag? Oppfatter jeg da at svaret fra statsråden er ja på det? Statsråd Mæland. Ja, president, jeg tror ikke det står i helt særskilte tilfeller. Jeg tror det står i særskilte tilfeller. Og jeg mener at domstoladministrasjonen holder seg innenfor det mandatet de har.